Hei, hei, Per Sandberg her foran det hvite hus, ikke et mindre, om det Independence Day, eller som han kaller Tyskland alltid sier, frigjøringsdagen, jeg siterer, hei folk, seng over mer, det frigjøringsdagen, og det frigjøringsdagen, Per Sandberg, for nå har jeg endelig tatt en beslutning før jeg fyller 60 år, og det at jeg nå har meldt overgang til Amerika, tatt amerikansk statsborgerskap, og jeg går nå for å bli president, den 45. presidenten i statene. Og det blir enkelt, for her er alle sammen Fremskrittspartifolk. Jeg slipper å bruke tid og vettet mitt på lavpanna navlebeskuende norske politikere, som ikke har laget perspektiv enn sin egen navle. Jeg siterer Johan Herman Nesset. Han syntes skapt for bagateller, noe stort han ble ei heller. Men jeg har visyn, fremsyn. Jeg har statsmanns egenskaper i meg, og det blir ingen sak å vinne dette presidentvalget. Traff Donald Trump nylig, han skal trumfe. Så han sa til at Norge er Donald kun en tegneseriefigur, og det er du også. Folkens, jeg melder nå til det norske folk. Per Sandberg går nå for president. Og jeg tar siste linje av den eminente sangen til min favorittartist, Terje Tysland. Snill og vekk stor og noen for tøttans, for her skal bli fest uten stans. Per for president! Hilsen fra det hvite hus, direkte